Ja, så fer jeg at tage en sang, som jeg vet nok lige selv, når jeg har skrevet. Jeg har fortalt det før, han ganske smutte sang, jeg har gjort, men det fikk inspirasjonen at til han tar i Kantur Blodsfestivalen her nere. Og ja, jeg har fortalt det før, men jeg forteller det efter, ja. Akkurat da vi spalte, jeg vet ikke om det var tinget seg, det var svamale, men så jeg faktisk ut av sanden, og jeg sa ut av kirken, av kirkegæren. Så vi hukte synder, så jeg så sa jeg eisne husen til Okkong, der som er født og faktisk. Og i munnen hoa her virker det som til at det var en ringkur vi ble slutt av full circle. Og det er nekka vi løyvi å gjøre, slutt løyvi. Og vi sette sånne økker prøve jeg så til matter. Måttene har sett noen økker år og et annet. I heier så er det gitarriff. Åttene, eller åttene så kommer det sånn greve en gitarriff i livet enn noen år og noen tid. Tross til feld og og her jeg tar ikke faktisk kanskje stålvinda i husene hennes og mamma tar jo så jeg kan stå i og stå i glukka og så er det hodleginga om til om sanden og kyrkjena og til at ja, det er en ordentlig servostand det sier jeg vet da han gjør også oss nei Gluggan trött och hukte ut Tejdin och skutt Där spegla sorg och sot Fälluiv och fann Ej glid och stansur där Och ta i hukte Sa ett och grätt Kjøtt renna hoa heimi ui Ta ondkir dreymar lita vennan leif All hans fyr la hopin lursens leif Men bukti ég han kari enna kjent Yeah, we got to see a time of hope.